Ok, nå tar vi oss og åpner opp her. Og se på all snøen her, de. Jeg har ikke sett så mye snø før, de. Tupsi. Nei, men kom du inn igjen, snømonster? Tupsi, må huske nå. Eddie, kom igjen. Hopp ned. Ja da. At Toby har ikke engang til største gått ut som sikker han. Hva var det igjen, da? Hei. Er det mye snø på rampa hans, da? Ja, men han har allerede gått ned. Han gikk ned i sted, og da snuste han litt og så gikk han opp igjen. Kom igjen, skal jeg bli med ut? Ja, kom da. Ohoi! Jeg beklager, det var litt mye. Jeg ser ikke barnet som har gravd ned. Snømonster. Oi. Jeg kan sette den litt ned mer. Ohoi. Så skal jeg gå inn i en snømonster. Hehehe